tok min kone med min sjef på mitt kontor. Jeg hadde aldri forestilt meg at ved å dra tilbake til kontoret for å hente den glemte laptopen min en fredagskveld, ville jeg finne konen min Ingvild i armene til sjefen min Bjørn, på mitt eget skrivebord, på kontoret jeg hadde hjulpet med å bygge med år av dedikasjon. Lyden av stønnene deres som ekko gjennom den tomme korridoren, synet av klærne spredt over gulvet, lukten av parfymen hennes blandet med hans, alt dette ødela livet mitt på sekunder. Mitt navn er Torvald, jeg er 35 år gammel, jobber som prosjektleder i et teknologiselskap i Oslo, og dette er historien om hvordan jeg oppdaget at de to personene jeg stolte mest på profesjonelt og personlig sviktet meg på den mest ydmykende måten mulig. Alt begynte 6 måneder før den skjebnesvangre novemberkvelden. Jeg hadde nettopp fått en viktig forfremmelse i selskapet der jeg hadde jobbet i 8 år. Jeg hadde begynt som juniorutvikler og var nå prosjektleder. Ledet team på 15 personer i digitale transformasjonsprosjekter for store skandinaviske selskaper. Det var et krevende arbeid som krevde lange timer, hyppige reiser mellom Oslo, Bergen og Trondheim, og en dedikasjon som noen ganger gjorde at jeg kom hjem bare for å sove. Ingvild og jeg hadde vært gift i 7 år. Vi møttes på Universitetet i Oslo, hvor hun studerte grafisk design og jeg programvareingeniør. Det var kjærlighet ved første blikk på en vinterfest, da snøen falt mykt over byen og julelysene skapte den magiske atmosfæren som bare Oslo kan ha. Hun var alt jeg noensinne hadde drømt om, langt blondt hår, blå øyne dype som de norske fjordene, et smil som lyste opp selv de mørkeste dagene av polarvinteren. Vi giftet oss i en vakker seremoni i Ålesund, hjembyen hennes, med utsikt over fjellene og havet. De første årene var perfekte. Vi bodde i en koselig leilighet i Grünerløkka, tilbrakte helgene med å gå på ski i Tryvann, gikk fotturer i fjellene rundt Oslo om sommeren, og planla å få barn så snart karrierene våre var mer stabile. Ingvild jobbet som frilanserdesigner, noe som ga henne fleksible timer, mens jeg klatret i selskapets hierarki. Men med forfremmelsen begynte alt å endre seg. Jeg tilbrakte mer og mer tid på kontoret, jobbet i sent, tok med arbeid hjem, var konstant koblet til e-post og Slack selv i helgene. Ingvild klaget over at jeg var fjern, at jeg ikke la merke til henne lenger, at ekteskapet vårt ble bare en formalitet hvor vi delte samme rom, men ikke lenger delte livene våre. Jeg lovet at jeg skulle forbedre meg, at det bare var en fase, at så snart det nåværende prosjektet var ferdig ville jeg ta ferie, og vi skulle ta den turen til Lofoten hun drømte så mye om. Men det dukket alltid opp et nytt prosjekt, en ny hastesak, et nytt møte jeg ikke kunne gå glipp av. Og Bjørn, sjefen min, roste alltid min dedikasjon, sa at jeg var den mest verdifulle medarbeideren i selskapet, at jeg hadde en lys fremtid foran meg. Bjørn var 42 år gammel, skilt i 3 år, barnløs, og levde praktisk talt på kontoret. Hei, sterk, med den selvsikre måten til noen som alltid får det de vil. Han var karismatisk, morsom på møter, den typen leder alle beundret. Han hadde bygget selskapet fra bunnen av for 15 år siden, og nå var vi en av de mest vellykkede teknologistartupene i Norge. Jeg beundret ham dypt og anså ham som en mentor. Da jeg begynte å legge merke til endringer i Ingvilds oppførsel, trodde jeg det bare var stress fra jobben hennes eller kanskje frustrasjon over fraværet mitt. Hun pyntet seg mer, brukte nye parfymer, tilbrakte mer tid på mobiltelefonen, smilte til skjermen på måter hun ikke lenger smilte til meg. Når jeg spurte hva det var, sa hun det bare var en ny kunde, et interessant prosjekt, ingenting stort. Hun begynte å besøke kontoret oftere. Sa det var for å spise lunsj sammen, for å se meg litt siden jeg tilbrakte så lite tid hjemme. Jeg var glad for dette, trodde det var et tegn på at hun prøvde å koble seg til meg igjen til tross for min gale rutine. Bjørn var alltid vennlig med henne, snakke, spøkte, spurte om jobben hennes. Jeg trodde det bare var høflighet, vennlighet fra noen som mottar kon til en viktig medarbeider. Det jeg ikke visste var at de hadde begynt å møtes utenfor. Frokost på en kafé nær kontoret mens jeg var i møter. Forlenget lunsj når jeg var på reise. Samtaler på WhatsApp som begynte uskyldige, men raskt ble intime. Han tilbød å hjelpe henne med profesjonelle kontakter, presentere henne for potensielle kunder fra nettverket sitt. Hun aksepterte, takknemlig for oppmerksomheten jeg ikke lenger ga. Og så dere som ser på, fortell meg,
Hvordan burde jeg ha oppdaget? Hva var tegnene jeg ignorerte ved å være så fokusert på jobben? Legg igjen i kommentarene deres erfaringer, fordi kanskje dere har opplevd noe lignende og kan hjelpe andre med å ikke gjøre de samme feilene som jeg gjorde. Første gang de kysset var etter et selskapsarrangement, en middag for å feire at vi hadde lukket en stor kontrakt. Ingvild hadde vært med som min ledsager. Jeg drakk for mye mens jeg feiret. Bjørn tilbød skyss til oss. På veien sovnet jeg i baksetet. De snakket hele turen, LO, delte historier. Da vi kom hjem, hjalp hun meg opp, la meg i sengen. Men før jeg sovnet, så jeg gjennom vindusglasset at hun gikk tilbake til bilen hans. De snakket i 20 minutter. På den tiden tenkte jeg ikke noe stort på det. Men det var den kvelden alt endret seg mellom dem. Det som begynte som gjensidig tiltrekning ble til ukontrollerbar lyst. De begynte å avtale møter i arbeidstiden. Diskrete hoteller i Majorstuen. Leiligheten hans i Frogner når han var sikker på at ingen ville se ham. Og til slutt, mitt eget kontor, sendt på kvelden eller tidlig om morgenen, når de trodde ingen andre ville være der. Måneder gikk slik. Jeg jobbet som gal, reiste konstant, trodde jeg bygde en bedre fremtid for oss, mens konen min og sjefen min bygde et forhold bak ryggen min. De var forsiktige, lot aldri åpenbare bevis ligge igjen, slette meldinger, brukte hemmelige apper. Men universet har rare måter å avsløre sannheter på. Den fredagen i november hadde vært spesielt stressende. Vi hadde en viktig presentasjon på mandag, og jeg hadde brukt hele dagen på å ferdigstille lysbildene. 6:00 sa Bjørn han skulle gå tidlig, at han hadde en avtale. Jeg syntes det var rart fordi han aldri gikk tidlig, men stilte ikke spørsmål. Jeg avsluttet arbeidet mitt rundt 7:00, tok tingene mine og dro hjem. Ingvild hadde sendt melding om at hun skulle spise middag med en venninne, at hun ville komme sent. Jeg bestilte mat via Foodora, så litt på Netflix, og rundt 9:00 skjønte jeg at jeg hadde glemt laptopen min på kontoret. Jeg trengte den for å gjennomgå noen ting i helgen. Jeg bestemte meg for å dra tilbake for å hente den. Bygningen var tom da jeg ankom. Vektmannen i resepsjonen hilste på meg normalt. Jeg gikk opp til 5. etasje hvor kontoret vårt var. Lysene var slukket, bortsett fra rommet mitt bakerst i korridoren. Jeg syntes det var rart. Jeg var sikker på at jeg hadde slått av alt. Jeg tenkte at kanskje rengjøringsteamet var der. Etter hvert som jeg nærmet meg, hørte jeg lyder. Dempet latter. Stønn. Hjertet mitt begynte å rase. Det måtte være en misforståelse, det måtte være fantasien min. Men da jeg kom til døren til rommet mitt, som sto på gløtt, så jeg gjennom sprekken. Ingvild satt på skrivebordet mitt, med ryggen mot døren, bare i undertid. Bjørn var mellom bena hennes, hendene hans på hoftene hennes, kysse nakken hennes på måten jeg pleide gjøre, på måten hun alltid sa hun elsket. Klærne deres var spredt over gulvet. Jakken hans som jeg så hver dag på kontoret. Kjolen hennes som jeg hadde gitt i bursdagsgave. Jeg var lamslått. Hjernen min nektet å prosessere det øynene mine så. Dette kunne ikke være ekte. Det måtte være et forferdelig mareritt jeg ville våkne fra når som helst. Men jeg våknet ikke. Fordi det var ekte. Fullstendig, ødeleggende ekte. Jeg vet ikke hvor lenge jeg sto der. Sekunder? Minutter? Tiden så ut til å stoppe helt. Og så knakk noe inni meg. Et sinne jeg aldri hadde følt før steg fra dyp av sjelen min og eksploderte. Jeg dyttet døren med kraft. Den slo i veggen med et smell som ekko gjennom det tomme kontoret. De skilte seg umiddelbart, snudde seg mot meg med uttrykk av ren redsel. Ingvild prøvde å dekke seg med hendene, Bjørn snublet bakover og prøvde å trekke opp buksene. Torvald, hvisket Ingvild, ansiktet hennes hvitt som snøen som begynte å falle utenfor. Jeg kan forklare. Forklare? Stemmen min kom i tes, laden med en smerte så dyp at det gjorde vondt bare å puste. Forklare hvordan du ligger med sjefen min på skrivebordet mitt? På kontoret mitt?
Forklare hvordan dere to svek meg på den mest ydmykende måten mulig? Bjørn hadde klart å ta på seg buksene og prøvde å virke fattet, men hendene hans skalv. Torvald, se, dette var ikke meningen skulle skje slik. Vi planla ikke dette. Planla ikke? Ropte jeg, stemmen min fant endelig styrke. Dere planla ikke møtes her, på kontoret mitt, i mitt rom? Dere snublet og falt over hverandre ved et uhell? Ingvild hadde klart å ta på seg kjolen og gråt, tårer rant nedover ansiktet jeg hadde elsket i så mange år. Torvald, vær så snill, hør på meg. Jeg føler meg så ensom. Du er aldri hjemme, legger aldri merke til meg. Bjørn var der når jeg trengte noen. Så det er min skyld? Spurte jeg, vantro. Jeg jobber som gal for å gi oss et godt liv, for å bygge en fremtid, og skylden for at du svikter meg er min? Det er ikke skyld, hulker hun. Men du forlot meg, Torvald. Ekteskapet vårt døde for måneder siden, og du la ikke engang merke til det fordi du er for opptatt med å være den perfekte medarbeideren. Jeg så på Bjørn, som i det minste hadde anstendighetens nok til å se skamfull ut. Og du? Du som alltid snakker om lojalitet, om familien vi er i dette selskapet? Er dette lojalitet? Å ligge med konen til din beste medarbeider? Jeg beklager, sa han, men ordene hørtes tomme ut. Dette begynte som vennskap, som støtte. Ingvild led og jeg var ensom etter skilsmissen min. Vi planla ikke å bli forelsket. Bli forelsket? Gjentok jeg, ordet hørtes absurd ut. Tror dere dette er kjærlighet? Dette er svik. Dette er dere som er for egoistiske og feige til å være ærlige mot meg. Jeg tok laptopen min fra bordet hvor de nettopp hadde vanhelliget alt det rommet betydde for meg. Alle timene jeg hadde tilbrakt der, jobbet hardt, bygget prosjekter, ledet teamet mitt, alt var nå forurenset av dette bildet som aldri ville forsvinne fra hodet mitt. Torvald, hvor skal du? Spurte Ingvild og prøvde å holde i armen min. Jeg dyttet henne bort med en brå bevegelse. Bort fra dere. Bort fra denne løgnen dere bygde. Vi må snakke, prøvde Bjørn, og gjenvant litt av sin vanlige autoritet. La oss alle roe oss ned og snakke som voksne. Snakke, lo jeg uten humor. Det er ingenting å snakke om. Dere tok deres valg. Nå må dere leve med konsekvensene. Jeg forlot kontoret uten å se meg tilbake. Jeg gikk ned trappene fordi jeg ikke kunne vente på heisen, jeg måtte ut derfra umiddelbart. Vaktmannen så meg gå forbi i hast og må ha skjønt at noe var galt, men sa ingenting. Jeg gikk gjennom Oslos gater uten bestemt mål. Snøen falt kraftig nå og dekket byen med et hvitt slør som ved enhver annen anledning ville jeg syntes var vakkert. Men i det øyeblikket klarte jeg bare å føle kulden trenge inn i beinene mine, i perfekt kombinasjon med isen som dannet seg hvor hjertet mitt en gang var. Jeg endte opp i en bar i Grønland, et mørkt og anonymt sted hvor ingen kjente meg. Jeg bestilte akevitt, den tradisjonelle norske drikken bestefaren min pleide å drikke, og lot alkoholen brenne i halsen min i et forsøk på å slette bildene fra hodet mitt. Det virket ikke. Hver gang jeg lukket øynene, så jeg dem sammen. På skrivebordet mitt. I mitt rom. Latter av meg. Telefonen min ringte uavbrutt. Ingvild ringte 20 ganger. Bjørn sendte uendelige meldinger. Jeg slo av telefonen. Jeg ville ikke høre unnskyldninger, forklaringer, bønner om tilgivelse. Ingenting de sa kunne fikse det de hadde ødelagt. Jeg tilbrakte natten på et hotell nær sentralstasjonen. Jeg klarte ikke å sove. Jeg lå og stirret i taket, prosesserte, prøvde å forstå hvordan jeg hadde kommet til dette punktet. Hvor gikk jeg feil? Burde jeg ha lagt merke til tegnene? Burde jeg ha jobbet mindre og lagt mer merke til ekteskapet mitt? Eller ville dette ha skjedd uansett fordi Ingvild og Bjørn rett og slett var egoistiske mennesker som ikke brydde seg om hvem de skadet? Lørdag morgen slo jeg på telefonen og så 47 tapte meldinger. De fleste fra Ingvild, noen fra Bjørn,
og merkelig nok, en fra HR i selskapet. Jeg ignorerte alle bortsett fra den fra HR. Det var personalsjef Karin som sa at Bjørn hadde informert om en delikat situasjon, at vi måtte snakke på mandag. Den helgen var den lengste i livet mitt. Jeg ble på hotellet, uten mot til å dra tilbake til leiligheten hvor jeg hadde 7 år med minner med Ingvild. Jeg bestilte mat, så på TV uten å egentlig se noe, og prøvde å formulere en plan for hva jeg skulle gjøre videre. På mandag kom jeg tidlig til kontoret. Jeg gikk rett til Karins kontor. Hun tok imot meg med et uttrykk av ekte bekymring. Torvald, Bjørn fortalte meg hva som skjedde, begynte hun. Først vil jeg at du skal vite at selskapet ikke tolererer forhold som forårsaker interessekonflikt eller fiendtlig arbeidsmiljø. Han fortalte sin versjon, svarte jeg. La meg fortelle deg min. Jeg kom tilbake til kontoret fredag kveld og fant konen min og sjefen min i seksuell omgang på rommet mitt, på skrivebordet mitt. Dette er ikke bare et tilfelle av upassende forhold. Dette er trakassering, det skaper et umulig arbeidsmiljø for meg, det er å bruke maktposisjonen hans til å forføre konen til en underordnet. Karin ble blek. Tydeligvis hadde Bjørn utelatt noen viktige detaljer i sin versjon. Dette er ekstremt alvorlig. Har du bevis? Jeg har øynene mine som så. Jeg har traume av å ha dette bildet gravert i hodet mitt for alltid. Men nei, jeg tok ikke bilder hvis det er det du spør om. Hun sukker. Jeg forstår. Jeg må undersøke dette formelt. Foreløpig gir jeg deg betalt permisjon mens vi løser situasjonen. Og Torvald, jeg beklager virkelig det du går gjennom. Takk, var alt jeg klarte å si. Bjørn ble midlertidig suspendert mens etterforskningen pågikk. Flere ansatte ble intervjuet. Noen hadde lagt merke til merkelig oppførsel mellom Bjørn og Ingvild gangene hun besøkte kontoret. Ingenting konklusivt, men nok til å etablere et mønster. I mellomtiden dro jeg tilbake til leiligheten for å hente tingene mine. Ingvild var der og så ut til ikke å ha sovet på dager. Hun prøvde å snakke, men jeg hadde ingenting å si. Jeg tok klærne mine, den personlige datamaskinen min, noen viktige gjenstander. Jeg la vigselsringen på kjøkkenbordet. Torvald, vær så snill, ba hun. Vi kan prøve parterapi. Vi kan bygge dette opp igjen. Det er ingenting å bygge opp igjen, svarte jeg. Du ødela alt. Og du gjorde det på den mest ydmykende måten mulig. Med sjefen min på arbeidsplassen min. Du svek ikke bare ekteskapet vårt, du ødela karrieren min, riktet mitt, alt jeg bygde. Jeg vet jeg ødela alt, gråt hun. Men jeg elsker deg fortsatt. Bjørn betyr ingenting. Det var en forferdelig feil. Hvis du elsket meg, ville du ikke ha gjort dette. Og hvis Bjørn ikke betyr noe, da ødela du ekteskapet vårt for absolutt ingenting. Det gjør alt enda verre. Jeg forlot den leiligheten for siste gang. Jeg leide et lite sted i Majorstuen, et studio hvor jeg kunne begynne på nytt. Jeg ansatte en skilsmisseadvokat. Jeg ba om at prosessen skulle være rask og uten drama. Jeg ville ikke ha noe annet enn å avslutte det kapitlet i livet mitt. Selskapets undersøkelse konkluderte med at Bjørn hadde handlet upassende og skapt et fiendtlig arbeidsmiljø. Han ble tvunget til å tre tilbake som CEO. De tilbød meg en generøs kompensasjon og valget om å bli i selskapet i en annen stilling eller motta en betydelig sluttpakke. Jeg valgte å dra. Jeg klarte ikke lenger å være på det stedet. Hver korridor, hvert møterom, spesielt det gamle kontoret mitt, alt minnet meg om den kvelden. Jeg tok pengene og bestemte meg for å ta en pause, revurdere livet mitt, finne ut hvem Torvald var utover den dedikerte medarbeiden. Jeg brukte deler av pengene til endelig å ta den turen til Lofoten som Ingvild alltid ville ta. Jeg dro alene. Jeg tilbrakte 2 uker med å gå i de dramatiske fjellene, fiske i krystallklart vann, se nordlyset danse på nattehimmelen. Det var der,
på det stedet med overveldende skjønnhet i Nord-Norge, at jeg virkelig begynte å prosessere det som hadde skjedd. Jeg innså at jeg hadde mistet meg selv de siste årene. Jeg hadde bare blitt jobben min, bare min rolle som ektemann. Jeg hadde glemt å være Torvald, mannen som elsket å gå på ski, som elsket å lese bøker om nordisk historie, som drømte om å bestige alle viktige fjell i Norge. Jeg hadde offret alt for en jobb som endte med å svikte meg, og for et ekteskap som ikke lenger var ekte for lenge siden. Jeg sier ikke at jeg var perfekt. Jeg forsømte Ingvild, lot ekteskapet vårt visne. Men ingenting av dette rettferdiggjorde det hun og Bjørn gjorde. De hadde valg. De kunne ha vært ærlige, kunne ha bedt om skilsmisse, kunne ha avsluttet ting på en respektfull måte. I stedet valgte de svik, løgn, ydmykelse. 6 måneder senere bygger jeg opp livet mitt på nytt. Jeg fikk en ny jobb i en mindre startup, med bedre balanse mellom arbeid og liv. Jeg begynte i terapi for å prosessere traume. Jeg begynte å gå på ski regelmessig igjen. Jeg koblet meg til venner jeg hadde forsømt. Jeg adopterte en hund, en norsk elghund kalt Balder, som holder meg med selskap og tvinger meg ut av huset og være aktiv. Skilsmissen ble fullført. Ingvild prøvde kontakt noen ganger i begynnelsen, men til slutt ga hun opp. Jeg fikk vite gjennom felles bekjente at hun og Bjørn ikke ble sammen. Tilsynelatende, da spenningen av det forbudte forsvant, innså de at de egentlig ikke hadde noe til felles. Bjørn prøver å starte et nytt selskap. Ingvild dro tilbake til Ålesund for å være nær familien hennes. Jeg føler ikke tilfredsstillelse ved å vite at det ikke fungerte mellom dem. Jeg føler heller ikke synd på dem. Jeg føler rett og slett ingenting. De er en del av fortiden min, et smertefullt kapittel som er lukket. Hva lærte jeg av alt dette? At balanse er essensielt. At arbeid er viktig, men kan ikke være alt. At forhold trenger konstant oppmerksomhet, ærlig kommunikasjon, ekte tilstedeværelse. At tegn på problemer må konfronteres, ikke ignoreres. Og at noen mennesker vil svikte deg uansett hvor god eller dedisert du er, fordi svik sier mer om karakteren deres enn om dine feil. Jeg lærte også at det er mulig å overleve det verste sviket og komme sterkere ut på den andre siden. At det er mulig å gjenoppbygge, gjenoppdage hvem du er, skape et nytt liv. Det er ikke lett. Det er dager når smerten kommer sterkt tilbake, når jeg ser et lykkelig par og husker jeg mistet. Men de dagene er mindre hyppige. Hvis du går gjennom noe lignende, hvis du oppdaget et svik som ødela verden din, vil jeg at du skal vite at du vil overleve. Det vil gjøre vondt som ingenting noensinne har gjort vondt før. Det vil være netter hvor du stiller spørsmål ved alt om deg selv. Det vil være øyeblikk hvor det virker umulig å komme videre. Men jeg lover at du kan. En dag om gangen, et skritt om gangen, bygger du opp igjen. Og for de som tenker på å svikte, som rettferdiggjør for seg selv at det bare er en feil, at partneren aldri vil oppdage det, at det på en eller annen måte ikke vil skade noen, ber jeg dere om å stoppe og tenke. Tenk på smerten dere vil forårsake. Tenk på tilliten dere vil ødelegge. Tenk på hvordan dere må leve med den skylden. Og hvis dere virkelig ikke lenger er lykkelige i forholdet, ha mot og respekten til å avslutte ærlig før dere begynner noe med noen andre. Livet i Oslo fortsetter. Snøen faller fortsatt om vinteren, midnattssolen skinner fortsatt om sommeren. Fjordene fortsetter å være majestetiske, fjellene fortsetter å utfordre de som vil bestige dem. Og jeg fortsetter, gjenoppbygd, sterkere, mer bevisst, med meg selv enn jeg var for et år siden. Denne historien har ikke en slutt med spektakulær hevn eller dramatisk forsoning. Den har en slutt med stille gjenoppbygging, gradvis helbredelse og lære å leve igjen. Og kanskje det er den mest virkelige og viktigste slutten av alle. Hvis denne historien resonerte med deg på noen måte, hvis du har opplevd noe lignende eller kjenner noen som har, legg igjen en kommentar. Abonner på kanalen for flere sanne historier om forhold, svik, overvinnelse og gjenoppbygging. Klikk på kortene over for å se andre videoer om hvordan håndtere svik, hvordan bygge opp livet ditt igjen etter et traume, og hvordan skape sunne grenser i forhold.
Du er ikke alene på denne reisen. Takk for at du lyttet til historien min.